Jeg har det. Det er en stor dag, absolutt. Og det, jeg merket når jeg sto på siden av Thomas I finalen, det var jo klart vi har kjempet mot det her I dag, og det så godt å se at han har brettet på armene og står I en finale sammen med meg I en VM-finale. Det var det ikke mange som har trodd, og det, som jeg sa til den første start, det her, man må gå det løpet her som det siste løpet man går I livet sitt, og det var det jeg tenkte. Og jeg hadde jo en plan og et håp om at det skulle gå jevnt fort hele finalen, og så fort jeg fikk en åpning og følte at det gikk litt roligere, så måtte jeg bare være med og bidra til å holde fart og høy. Du sa til meg tidligere her at du hadde lovt mor å vinne I Falun. Hun står og gråter på tribunen og gjør pappa. Hva tenker du? Nei, det stort for meg så klart, men jeg tror det like stort for mamma og pappa der. Og, jeg vet ikke hvordan det var mor og far, men det sikkert... jeg håper at de stolte av oss når vi står der som brødre I en finale. Og klart... Thomas har fått med seg mye erfaring og var sikkert litt sliten her og han får mange muligheter til og jeg, som sagt, jeg tenker at det her var det siste løpet I mitt liv og prøvde å gjøre det så riktig som mulig og jeg ønsker at folk skulle være sliten her på oppløpet det da har min styrke Hva slags drive har det vært siden våren dette mesterskapet for deg? Det klart, vi markerte jo dagene her med rødt og det var fordi at vi skulle være I form I akkurat på de dagene her. Jeg kom ikke til å vinne og sprint før VM, og jeg kommer sikkert ikke til å vinne og sprint etter VM, men jeg vinner sprinten I VM, og det den sprinten jeg skal vinne her. Du, denne seieren her, hvordan den med øyeblikksrus når det går I forhold til andre store stunder vi har opplevd? Akkurat nå så har du lyst til å si størst, ikke sant? For det er jo en ryggsekk på 100 kilo som dette, da, og For veien videre I karrieren og livet mitt, så betyr det her alt. Vi har en del I vente fortsatt I VM. Det håper jeg.